God morgen, jeg er hjemme. Jeg har vært våken siden klokka 7 i dag. Da så våkna jeg og fikk ikke sove mer, så kjekt. Derfor så, jeg skulle jo komme hjem og så kjøre Pia på jobb, så derfor så var jeg hjemme litt tidligere. Jeg skal opp på posten etterpå, for jeg har en del pakker, ikke en del pakker, men jeg har en pakke fra Bussador jeg må hente, så har jeg en ting til, som ikke er helt sikker på hva er faktisk. Og så har vi fått veggisboksen i posten i dag, som skal åpnes og så og filmes selvfølgelig. Og så skal jeg opp og hente glossyboksene som skal filmes. Så det må vi gjøre i kveld etter at vi har spist middag hos mamma. Men nå tenkte jeg at det er tid for frokost. Til frokost i dag så blir det et av disse horna, eller innbakte greiene som jeg og Pia lagde her om dagen. Det her er med bri og cherrytomat. Pia har spist den ene, for hun lagde to av hver, og hun synes ikke den var sånn kjempegod på grunn av hun liker ikke så godt sånn stekte tomater. Så da får vi smake det og se om jeg synes den er bedre. Fikk jeg ikke med noen tomat da, akkurat den biten der. Men du ser tomaten inni der. Jeg likte den, jeg synes det var godt. Så, jeg fikk vært på posten. Det blir skikkelig spennende. Altså, den butikken som har fått post i butikk, liksom våres nå, det blir veldig spennende å se til jul. Altså, de har nesten ikke parkeringsplasser utenfor butikken, pluss at de er ikke markert opp, så folk parkerer litt sånn som det er, litt der de vil. Og jeg bare tenker, til jul, når folk skal sende julegaver, hente julegaver, altså det kommer til å bli totalt kaos der. Men, jeg fikk i hvert fall hentet mitt. Begge glossyboksene sto på mitt navn den måneden her, noe som jeg synes er litt rart. Men, og så fikk jeg da hentet pakka mi fra Bussador, så tenkte jeg skulle åpne den. For jeg har jo da blitt valgt ut til å være med på en kampanje for Zendium tannpasta. Holy crap, her var det mye greier. Så har du da Zendium Classic. Hva er det her for noe? Hvorfor er den her i eske? Åja, for jeg har fått mange sånne små. Genialt. Som jeg da kan dele ut til vennene mine. Så tenkte jeg skulle ta med en til mamma, og så tenkte jeg at kjæresten kunne få en, Tia kunne få en, og så er det da denne store, som på en måte blir min da. Skal vi se. Give it. Ta-da! Zendium Classic. Det blir bra. Så mange sånne små, og den her, nå skal jo jeg først til København som er kjæresten 18. til 19. november, så da kan jeg ta med det her på reisa, og så skal vi jo til London, så da kan vi kanskje ta med en sånn til London også. Og så skal jeg selvfølgelig dele ut så andre får prøve da. Så dette blir bra. Jeg har også fått en pakke fra Saucony Jolies. Det er en irsk familie som bor i England, som vlogger hver dag. De har de søteste ungene ever. Og jeg har kjøpt kalenderen deres. Jeg er litt bekymret for at jeg har fått feil kalender. Fordi at på den der 12-deklarasjonen her, så står det One Milk Chocolate Advent Calendar. Og jeg bestilte fotokalenderen deres. Så jeg er litt redd for at jeg har fått feil, så vi får åpne opp og se. Ok, så tydeligvis er det jeg som har surret, og så har jeg har kjøpt adventskalenderen. Men har du sett noe så søt da? Hjelpet meg, den var jo så fin. Tydeligvis hadde jeg da ønsket at jeg kjøpte fotokalenderen, for det var tydeligvis den jeg egentlig ville ha. Men jeg har kjøpt den her, og det gjør meg ingenting, og så får du med et kort fra dem, som det står «Hi friends, thank you for being a best friend». Og så er det da en sånn koselig beskjed bak som bare takker deg for at du har kjøpt kalenderen. Og en liten tegning. Og jeg bare synes det bildet var jo så utrolig fint av dem.
Så nå kan vi telle ned til jul med sjokoladekalender fra Secoli Jolies. Woohoo! Vi har gått for frozen yoghurt, jordbær, sjokolade, mango og blåbær. Mm-hmm. Mamma har vel... Nei, det er salt karamell. Ja. Godt som alltid. Mm. Nydelig. Nam nam. Så en litt pause i shoppinga. Ja, litt med kjole. Kjole på mamma. Kjole, tenkte jeg det. Ja. Jeg har kjøpt meg kjole. Mamma fant til og med to kjoler og litt. Mm. Driver nå og redigerer videoen som skal ut i morgen. Pia kommer snart hjem fra jobb. Kjæresten skal hente henne på jobb, for vi skal ut og spise middag hos mamma. Så jeg sitter bare og skal bli ferdig med det her før de kommer. Sånn at vi kanskje kan laste den opp mens vi er borte. Og så, ja. Så jeg er snart ferdig med den videoen her egentlig. Jeg hadde egentlig tenkt til å lage løksupp i dag, men det tror jeg faktisk ikke blir noe av, fordi at jeg fikk skikkelig vondt i brokken når jeg og mamma var i Sverige i sted. Og det har nesten nettopp gitt seg. Så jeg orker ikke tanken på det å skulle stå og lage masse mat og sånn. Så vi skal bare kjøre innom butikken og se hva vi finner på vei til mamma. Noe kjapt og enkelt og vegetarisk til meg og Pia, og noe annet til mamma og kjæresten. Jeg antar at vi kanskje kjøper en pizza eller noe sånt. Det tar jo, da skal det bare steke litt grann, og man slipper å gjøre så mye, liksom. Så det er bra. Det er positivt. Kanskje pizza er kanskje ikke det beste valget, men jeg bryr meg ikke om det i dag, siden jeg har hatt vondt. Åh, dette brokket. Gleder meg til å bli kvitt det. Mamma sitter ute i lyskasseren. Her sitter jeg skikkelig, og det er så skarpt lys. Ja, men ellers så ser vi jo ingenting her. Nei, det er mørkt her. Men jeg har jo ikke noe lys. Nei, men da må man... Men nå har jeg fått lys. Da må man sette lyset på deg. Filmlys. Vi driver og farger håret til mamma. Mamma skal ha... Skal vi se. Den fargen her. Som mørkebrun. Heter så mye sånn. Det er ikke mørkebrun, det er svart. Nei, det står mørkebrun. Ikke svart. Her står det noe mørkebrun, ja. Du kommer nok til å bli mer svart enn mørkebrun, men det... Ja, men da bør du ikke sitte fullt... Men det er fryktelig varmt her, kjenner jeg. Ja, det... Så nå har vi fått gjort det. Ja. Ja. Spist middag og... Kose oss med dessert. Ja. Som det har kjøpt. Vi er glad for det. Moro. Ja, men jeg har ikke fått føna det eller noe sånt, da. Nei, men du ser jo hårfargen for det. Ja. Det ble så mørk og fint, så. Ja, det ble bra. Ja. Det ble litt mørkere enn det jeg hadde trodd, men det gjør ikke noe for det. Det blekes. Det kommer jo til å lysne litt i grann. Ja, det blekes jo. Så nei da, veldig fornøyd. Takk for hjelpen, Pia. Bare hyggelig. Det er veldig morsomt, så da blir jeg helt ny. Så får vi se om barna i barnehagen synes at det blir rar. Kan det komme med briller? Og mørkt hår, da kjenner de deg ikke igjen. Da ser de rart på meg. Ok. Ja. Sånn. Så da sier vi ha det til mamma for i kveld. Ha det. Takk for hjelpen. Og takk for besøket. Skal jeg hjem og legge meg? Gjør det. Og så ha en fin dag på jobben i morgen. Jo takk. Jeg skal fri på fredagen. Det skal jeg gjøre. Mm. Fint. Yes. Den er grei. Da ses vi. Ha det bra. Ha det. Ha det. Takk for besøket. Guro har vært i Sverige i dag, så jeg tenkte at jeg skulle vise dere litt sånn hva hun kjøpte inn. Hun har ikke kjøpt så veldig mye,
Men hun kjøpte to til av mac and cheese'en som jeg er så glad i. Så har hun kjøpt tunfisk som vi skal ha til uka, for til uka så skal vi leve som pescetarians. Vi vet ikke hva det er på norsk, men det er da at vi kan spise fisk og ting fra havet, altså sånn som skalldyr og sånne ting. Så da skal vi ha tunfisk. Så har hun kjøpt to, jeg vet ikke hva det her er, all natural, ananas, mango, pasjonsfrukt, melon og chili faktisk. Jaha. Shake and drink. Det er en juice. Ha, den ser litt spennende ut. Så har hun kjøpt to sånne multivitamin-juicer, som er faktisk, jeg har aldri smakt det, men det er jo veldig lurt. En pose med babyspinat. Det her er vi veldig, veldig glad i, så det spiser vi selv om vi ikke skal være vegetarianere, men nå skal vi jo være det. Mer avokado selvfølgelig, mer mozzarellaost, en Philadelphia lightest. Den her tror jeg ikke vi har i Norge, det er litt dumt. Grønnsaksbuljong, for vi skal lage løksuppe i morgen. Og så har hun da kjøpt bagetter til løksuppe i morgen. Flere av disse her som jeg og Guru er så glad i, så den her er mine. Og de her er Guru sine, for hun liker den som er litt sterk. Så fant hun en ny sånn proteinpudding. Og jeg har nå smakt pro-pudden, men jeg synes ikke den var så veldig god. Men jeg lurer på om den jeg smakte på hadde stått litt lenge, for den hadde skilt seg. Så jeg skal gi den en sjanse til. Cherrytomater til den store gullmedalje. Det er veldig billig å kjøpe i Sverige, og jeg er så glad i cherrytomater. Jeg synes det er mye bedre enn vanlige tomater, så vi hamstrer alltid den når vi er i Sverige. Og så har hun kjøpt en pose med små poteter. Gratulerer med dagen! Å nei, det var ikke vi skal ikke forklare det heller. Nei. Vi bare setter rett, vi setter binde på meg. Vi har fått meldinger fra noen veninner av Kine. Sande, er det det hun heter? Ja. Om at hun har bursdag 3. november, så vi skal sende en stor gratulasjon. Gratulerer med dagen! Det var bedre time. Så gratulerer så mye med dagen, Kine. Håper du får en flott, flott dag. Og så sier vi ha det til Guru for denne vloggen. Ha det. Nå har dere sett oss sammen i en vlogg. Det er jo... Du vlogget jo i bilen i sted. Gjorde du ikke? Kanskje ikke? Når da, til morgenen? Ja. Jeg vet ikke om jeg vlogget til morgenen. Jeg tror det. Jeg husker ikke. Ja, en lang dag på jobb. Ok. Men i hvert fall, vi ses igjen i morgen. For jeg tror jeg sier natta nå, jeg også, fordi at jeg skal gå og legge meg. Ja. Jeg får sove meg litt til morgenen da, og det skal ikke skje igjen i morgen. Så i dag skal jeg legge meg før 3. Det gjør det, ja. Så derfor så sier vi natta. Håper dere alle får en flott dag, at dere har hatt en fin dag i dag. Og så snakkes vi. Natta! Natta!